Da må du sjekke at alt går riktig for seg. Høvene kommer rett etter hvert. Ta henne I boksen. Det for dumt hvis hun begynner å rusle opp over her nå. Eller skal vi bare... Ja, kanskje det beste boksen. Ta henne I boksen. Denne boksen, just da. Det går til den boksen, just da, det vil jeg. Hva hører den? Hva hører den? Hva hører den? Hva hører den? Hva hører den?